Hallo og hjertelig velkommen til deg, Simen. I dag har vi med pappa. Yay! Og da skal vi spise noen ganske sure ting. Og det er da noe jeg skal gjøre. Ja. Derfor er jeg med. Mm. Og når det er bildet sånn på posten, så blir jeg bekymret. Men vi får prøve da. 1, 2... Det er bra vi har vinduet oppe. En ting er at de er salte, men de var i hvert fall ikke gode. Nei. Hva kan vi spise det? Ja. Ok. Ja. Ah, det ender med salt inni. Er det? Mhm, ja. Nå har jeg fått i meg. Får den ikke magesåret der, eller får den ikke magesåret? Svetter du? Ja. Ja jo, mission completed. Åh, det er det ekkleste. Når først jeg skal være med, så går det an å gjøre bedre ting enn det her. Ja. Jeg skal ikke ha, jeg har forsynt det nå. Hva synes du? Nei, det var ikke, absolutt ikke godt. Absolutt ikke. Det er alt for mye salt. Ikke noe putt i munnen i det hele tatt. Så hvis det er greit for deg, så da går jeg ut og tar noe å drikke. Ja. Ha det! Ha det!